Altså, kokainen den flyter jo som vanlig I Exit. På NRK generelt, tror jeg. Ja, apropos, det gjør jo det også. Men kan det være noe problematisk med måten det blir fremstilt på I Exit? Jeg tror ikke det, altså. Fordi at... Eller, det der todelt. Fordi du kan velge å se den serien på to måter. Det finnes helt sikkert 20 år gamle BE-studenter som synes at de gutta her akkurat det de har lyst til å bli. Det kan man nesten ikke gjøre noe med. Mens det finnes jo en hulighet I disse karakterene. Den, altså både kokainen og sexen og hva de bruker penger på jo for å fylle et tomrom. Og den hulheten synes jeg vel kommer ganske greit frem. Så jeg vil ikke akkurat se det som en reklamekampanje for det kolumbianske landbruket. Som Øystein sier, det jo på en måte et portrett av en virkelighet. Og så må vi jo bare håpe og tro at folk flest hjemme rent mentalt. Men det ikke første gang at dop eller mord eller knallar porno blir vist på TV. Altså, folk evner jo stort sett å skille fantasi fra virkelighet.